Ja, og Jesu navn så får jeg bare lese det her opp. Hetta var ein talva som jeg fikk sendande fra rattleseren til Marihavn. Han er funnet omstande. Og hetta gjørst av oss her, hvis du vil sutja til. Og jeg har tuttat til først, hetta en talva som forklarar søvna tja Bibelen. Søvu Biblunar. Jeg har flere av sånne littjande, jeg prentar flere ut, jeg har lamineret det. Jeg har også tenkende her horen her i det, så at jeg kan hitje på det på en dag. Lät okon lesa. Forsjånar borna varvåslan av Nytestaments teksten. Det er som forsjånar bor til providential. Jeg har smugget et år i her. Vi leser først om henne der inn. Tvær steder. Dr. Jack Moorman, som i mange år granska i spurningen om bibelversjoner, sier at flotnungren fram av griska Nytestamentsteksten i verløyganen en søva om tvær steder, til Antiochio og Alexandrio. Dr. Moorman skriver, Lyga vust som King James teksturen var voven inn i andliga liv i Antiochio i Syrio, såløs var vi teksten tja Nytumans versjonen i Alexandrio. Og det må ein avgjera, hverst man hever ta betre vi ein biblio, hvers røtur geng atur til ein eller hin av hesum bavun stavunum. Antiochia øyer vissuliga hin durtsama arven. Antiochia. Her var lopfjølen tja høydninga kyrkjune. Ta gjørdist middepelen tja høydninga kristnu, just som Jerusalem var tja jøtunum. Og læresvøynaner var kallar kristner fyrst ui Antiochio, gjerningar apostlana 11:26. Antiochia var middepelen fyrir missionsferum Paulusar apostols. Menjer av læresvøynun òsne vidjavo Antiochio. Antiochia var hjarta ui kristnene. Og så kommer vi til Alexandria. Stegi her flester av nøymøtans tekstunum og tøyngunum hava sin oppruna, hei onka sluika dult. Det satt hinvegin at Alexandria gjørdist en middepel fyrir intellektualismo. Men som Clement og Origen var virkner i hesen økjennom. Det var òsne kjent som et plass her hver ein fravujande sekt var omboa. Troarlig spittling og falskar gudslærur var vanligar her, og i rakna gnosticisma, arianisma, høyen heimspekje og så videre. Alexandria var stegi hver tormenta av og i kristendømmen var drittner prestadrumpaner. Nummer 2. Tvær eal tatter. Ettersom at God hever uiblåst sitt år, hever han så òsne varvått sitt år? Hever han varvått til hverja at? Spurnartekjen. Westminster truejottanen fra 1646 sier, skriftenar var bøynløys uiblåstar av gode, og under hans særlig omsorgan og forsjøvn hildnar skuirar til røynar, og i ødlun øldun. Biblian hever sørste året sier i malen, årene til herranen skuir år, tu skal alt være teg, o herre, tu skal alt varvåda teg fra hesi at ever. Salmur 12, 6-6, FKJ. Om vi gauteka uiblåstur skriftarinnar, må vi òsne gauteka at hvert år hever vere og vil vera varvått jøgn öldunar ui kyrkjune.
Boar til saman neiuar gudslærur. Så får jeg opp til nummer 3 her. Vi leser dette først, det som 8 da. Tar 2 fastlærarene. Clement. Han tog griska heimspeki og apokryfunar som goddømligan myndelaga. Han var løyaren av kateketiska skolan i Alexandrium og troi at frelsa kunde vinnast jøgnen imsar middlar, herru midlun døp, trygg plussversk, og trygg var løgna. Han var i åren forvirraur. Origen, han gjørde støysene løyari av kateketiska skolan. Hevast vidboren mevor, så evnokta han søvliga sandbære biblunar, evian døm, evisem halgandans, frelsu av nøye og så gjøre. Han var høylvegis given til allegorisering av skriftene til at alt er unna bøylatliga mersing, ikke møynar det som det sier. Data fra Final Authority etter William P. Grady. Nummer 4. De 2 falsvittnene. Vreka og fjald og 1500 år, mynda hese 2 korruptera av handritene grundarlegi til ödlun nøytumans versjonen, lett å si heldur perversjonen. De ausamt vi kvart anna og iver 3000 plossun og evangeliunum aløyna. De vatikansko handritene, som uirokna apokryfunar, som tøyarne mest bruktu. Begge øya sunna røtur i Alexandriu, og vysa avvirkan av Origen. Data ur Codex B and its allies etter H.C. Hoskier. Og i alt 43 ånder handrit vysa omkran oppbakning for hesson tekste, samanbore vi 5220, nu det 5600 halvt der, og i stola traditionella teksten. John W. Bergen skriver, hette 2 tei minst avlydande sjølene som til at ur bøkene Revision Revised. Tar 2 frafallne og endurskoarene. Westcott og Horst, bæir voru frafallner. Westcott gautog ikkje Genesis 8-3, likamlig opprørsten Krists, under, etla bokstavlig og atterkomu Krists. Han helt vi raunversk katolskun vevun. Horst gautog ikkje auffoil barne skriftarinnar. Nu blir det auklart her på, ja. Horst gautog ikkje auffoil barne eller auffoil bære skriftarinnar. Han helt òsne vi menningarlære Darwins. Kvargen trui av avia refsing, edla og sottarger Krist. Hetta voru primus motoraner ui at djeva dekun tikkara alexandriska tekst i 1841 som bægi Dahl og Victor bidja. Data fra Life and Letters, skriver i 1896, prentet 1903. Hetta skriver av sonnen tja Horst. Han samla i brøvene som tar Westcott og Horst til å skrive og gjør sitt liv. 1800 tar nevnt Jesu navn 90 i bøkene. Og i 1800 nevnt Jesu navn 90. Trådte ikke Jesus. Ja. Så leser vi her traditionella tekstlinjan. Hon hever under seg 5220 handrit. Antiochia. Du minnest vid løs 2 steder, Antiochia og Alexandria. Her øyer ein tekstur sun uppruna. Her øyer ein tekstur sun uppruna.
Antiochia var høvestø for missionsferun Paulusar og i frumkirkene. Antiochia, apostlaner, upprunalige Nytestaments handritene de var skriva i middelen 30 til 50 etter Krist. Legg mest til åndsja at høymne til, men det var til. Var de utblåst? Ja, det var de. Så var de var tutt til syrisk handrit, og de har navnet, eller her de kallast Peshitta, og de skriva i, eller de fra 100 til 200 etter Krist. Gamla latunska og syriak, etter tøymen opprunalio, til 100 til 200 etter Krist. Så kom vi til papyrus handrit. 45% av tøymen fylgja traditionella teksten. De fra 130 til 400 etter Krist. Uncial og kursiv handrit. 99% på traditionella teksten, og de alt fra 130 til 1500 etter Krist. Latunskar biblier. Ter var brukt av valdensaren og øron, og ter fra 1100 til 1300 etter Krist. Så kommer Erasmus ved en grisk Nødja testamentet som han gjør ut i 1522 etter Krist. Luther-biblian 1522 til 1534 etter Krist. Tysk. Så kommer vi til Anglands, Tyndale Nødja testamentet 1522 etter Krist. Coverdale-biblian 1535 etter Krist. Han brukte Nødja testamentet tja Tyndale og Mosebøkene her fram til 4 kronikebøk og Jonasarbøk også. Matthews Biblian 1536 etter Krist. Great Bible 1530 etter Krist. Det altså enskar. Så kommer vi til Stefanus griska Nødja testamentet til fra 1550 etter Krist. Så kommer vi i enskon Biblion, Geneva Biblian 1530 etter Krist. Bishops Biblian 1538 etter Krist, det altså enskar. Så kommer Theodor Besa, og han gjør ut et griks Nødja testament i 1598 etter Krist. Altså, heter altså en linje. Heter alt det som øyer sånne røter at til Antiochia, heter alt fluktar alt, heter alt øynot vi kvart annet og vorst. Ja. Og ur teksten som Theodor Besa gjør, han bygger og arbeider til Stefanus og Erasmus. Tar rønsa det, tar etla det vujere til vorst, etter tom rødt og handriten som tar finna, og hesar linjen her. Ur teksten som Theodor Besa kommer til King James Biblian 1611 etter Krist. Skuira år Guds. Heimsomfattande biblier etter traditionelle tekstlinjene. Olivetan, franska bibelen 1506 etter Krist. Valera, spanska bibelen 1509 etter Krist. Diodati, italska bibelen 1606 etter Krist. Men oi hers normalen var altså røynar biblier åren til. Men hette lukkast som tar endalige Biblia tøtt etter annakort Besa eller Stefanus, men i London her, også i England og Tyskland, høtt og skuirar Biblier åren til finko, sånne endalige protestantiske reformationsbiblier. Ja. Så for at jeg til her stakkala vatten i her, eller skrample her, vi vil nok nødt til å lese dette. Alexandriska tekstlinjen, der var 45 søllehandrit, vi tar 5.000 år, 600 år det. Hette skriva under 1940, ta var tallet 5.220, tar ble vi å finne
handrit varstu. Hetta altså Alexandria vi tikk etter her. Vi tar altså nødt til. Papyrus handrit. Her har du P36, P45 og så videre. Det er fra omløy 200 etter Krist. Det er altså i Alexandria og i Egyptaland, her er det fra. Her har du en som heter Clement. Han levde fra 150 til 215 etter Krist. Og altså det er alt fastlærende til lorstenda klottar. Origen 144 til 244 etter Krist. Eusebius 230 til 340 etter Krist. Jeg halte han var fra Caesarea, men han hei vi tøyra gjerra i Alexandria. Så har du Vatikanus, han rydde, til fra 331 etter Krist. Funnet i kjattlaren i Vatikanen. Sinaiticus, han rydde, 331 etter Krist. Så har du Jerome. Han utgjør en latinska bibel i 342 etter Krist. Du hever Alexandrinus handride, 430 etter Krist. Du hever Reims Jewei, biblina, 1542 etter Krist. Hun er altså ensk. Hun var tutt av Jesu ytterlorstendur. Det kunne skøyna seg ved henne. Ja, det var godt å kunne skøyna seg ved henne. Så er det grisk Nudja Testamenter, Grisbach, 805, Lachmann, 830, Tregelles, 840, Tischendorf, 840, Alford, 842. Så kommer hese lorstenda drumban her, Vestkott og Horst. Da gjør vi et grikst pervertera Nudja Testament i 841 etter Krist. Og ur tog pervertera griska teksten fra Djevelsens Alexandria, kjem så til å kalla for revised version, fra 841 eller 845 etter Krist. Så kommer ASV til American Standard Version fra 1908. Fra henne kommer så New American Standard Version. Fra hesten kommer så RSV, NASV, LB, NSRB, Jerusalem Bible, TEV, NAB, NEB, NIV, GNB, NRSV, NAB, CEV, NCV, NBV, HCSB, ISV, ESV, NKJV, terfotnotene spittlerne, og han er faktisk spilt i forveien, Message, Jehova Vittnebibelen, og så videre. Korrupterer jeg nøymøtans versjoner. Ja. Så gjør vi annars her at det går fyrir seg her spittling av skriften. Det som spittler skriften her ivrig til gnosticisma, arianisma og høyen heimspekje. Dette var altså heimspekingar, nekka som han selv var presteren Lampa. Ja. Bibelen tja valdensaren, hon, ja, og italic Bibelen, der kom herfra. Der kommer fra syriskun handritun, altså til fra, altså Antiochia er i Syria. Cirka 100 til 200, da kommer handrit herfra, og òsne gommel latunsk og syriak handrit, de kommer til valdensarnar. Og valdensarnar tar genga holdt atter til 120, og tar førast fram til cirka 1400. Så har du donatistaner, gallarnar og keltarnar. Tar av alle røynar bibler som genga her atter. Tar av ikke vet her gjerra. Tar av røynar bibler. Og så har du en som heter John Wycliffe. Han tøyer ula tøyne til en blanding sånn. Han tøyer også pastus etter vulgate, men anker ting og Wycliffe-biblene
kunne førast her atur til, og til at han har haft etgång til røynar latunskar bibler. Han var kallar morgonstjøtnan av reformasjonen. Han utgav sina bibler 1308 etter Krist, og man øyer enn 600 komplettar bibler av hansara bibler. Så kommer reformasjonen i 1516, for akkurat 500 år siden i år, og tog føyest protestantismen. Her har du Luthersa Biblia, her har du allar ter fyrstu ensku, Tyndale, Coverdale, Matthews, Great Bible, og Geneva Bible, og Bishops Bible. Ter Bibelen tja engsttalande protestanten, og tom tukstalande svigare. Inntil du kommer til King James Bibeln, ta arbeid livet. Det kommer ingen andre Bibel at han har henne. Bibelen kommet. Det kommer ingen andre Bibel at han har King James Bibeln. Mark my words. Ja, og så det Konstantin, her du til Alexanderske søgene, her du Konstantin, 312 etter Krist, Latunska Vulgata, 302 etter Krist. Det hon var gjort av Jerome. Det alt avvarskar til Alexanderske linjene, sagt du. Det pilar som avvarskar til linjene. Nekka som annars som avvarskar til linjene til Jewereims Bibelen etter Jesu vitt av lorstenden. Og her har du katolicismena. Altså Marie Mosande, til halvgemenne biande, og til verndar-angel biande, høytninganer. Og her har du romverska katolicismo. Og til sirkelige som hent, til at i 1841 tar i Vestkott og Horst, koma vi sånn perverteria tekster, 1841. Ta skifter, varst du, hetta ein linja. Hetta ein linja av Bibelen. Ein kjeta som endar her. Fra 611 til 1841 hei allur tann engsttalande heimeren hesa Bibelna. Og tann tukstalande heimeren hei hesa Bibelna og onga æra. Og alle de europeiske landene, alt som det Østland, Norra, Danmark, Sverige, Poland, Russland, Østne, Frakland, Italia, de hadde all bibler herfra. Men heimen ble snuttur av sånt øynfors, ta skiftet tåtje skinnare, tåtje flei av hesen skinnaren og iverordna for det køyre av hesen skinnaren. Jeg køyre ikkje vittikon etter romversk katolskon skinnara, som bygger av handrid gjørd etter gnostikarar og ariarar og høytnar hamsbyggingar, aufrastar menn som ikkje tro tog at Jesus røys opp, eller at han kjem ligamlig attur, som pervertera og tog vers vekk og sett klamp, så tog det klampur vers i Bibelen kjadal. Det klampur vers av hverjar sujo, skoj de slett om. Hatta skoj de ikke om. Så til kunne skøyna det kunne vi tykkere Alexandrisko helvetes Bibelen, ja, det kunne skøyna det kunne vi ta, jeg vil ikke sutja der, jeg halde meg til Guds Bibelen. Guds skøyra Bibelen, skøyra or Guds, korruptera jeg nøymøtans perversjoner. Som sagt, God har ikke brukt avfrelstar vantryggvande menn til å fiksa sitt år, til han ikke gjørst. Til Satan gjørst. Satan har perverteres av Bibelen her, spittling av skriften til God er ikke vi i sin her. Tu sier til kunne skøyna det kunne vittu, og tvoita der ned til helvetes, Bibelen er dal Victor. Til kunne skøyna det kunne vittu, og tvoita der ned til helvetes. Til hårde meg rett. La meg si at det øyne på at de kunne skøyna det kunne til Bibelen, og tvoita der ned til helvetes. Du vet det kunne. Det er ikke Guds ord. Nei. Jeg hører til hesa linjene her,
og det halder jeg fast vi. Og det kommer ikke stått der i at du avvirker med. Før vil du hive over ut, og først er fast gresjande nossasparsk. Det går det først. Du kan pakka det vekk, du drumpor. Ja. Nere ut til røtte linjen kom også anabaptister fra 1525 etter Kristus og vi er fram. Mennonittar, tusker baptister og kvekarer og så videre. Og enske baptister. Og men du hever tver linjer her. Valdenserne har alltid vært til, helt etter til 1820, og tar ikke en pastor av reformasjonen. Hvis du protestantene var katolikker av den, tar fink og tar rødt og bøyblene fra røttens sted, tog at hun kom, rødt handlet ble savnet og prentet i vår stod. Men valdenserne har alltid haft rødt og bøyblene. Og donatistene, gallarne, keltene, og så her, alle så bølkene som stand på her, tar og haft rødt og bøyblene. Hessa bøyblene her. Og tog hava anabaptistene og så her, tar hava sånne egne linjer her, utanför protestantismen. Protestantismen kommer herfra, fra reformasjonen, Luther, du vet det. Luther, og Tindel, og det var alle katolikker av den. Så ble det frelster, så kunne det ikke være, altså, en mann som ble frelster, han ikke katolikk mer. Han slapp seg ut ur skrampelen her, og han ble en protestant, og så kommer han i en ordentlig kyrkjø. Og her er det protestantismen, og så hun kan gå videre ned. Og ur henne kommer så reformereier, og lutheranerne, presbyterianerne, og Church of England, som i dag er fullkomlig frafattelen. Ferna vi er reiv og sånne. Ja. Hva annet har vi her? Som parste av som falska lorsmen her i kunne vi lese Nessel, griske teksteren, Nya testamentet, 1858 etter Krist, 22 endurskoaner. Ta blå bær ikke litt med et endurskoa. Det annakvart år så kommer det ut av nødjon vi fullt av brøytingen. United Bible Societies, USB, som førska bibelfellet er ferdig under, jeg kom ikke vidt til kun. United Bible Societies griske teksteren, 4 endurskoaner. Brøytingar, samanbore vi tradisjonella teksten. Grisk år, lagt av træt, 306 år, tidlig fra 2924 år, vers utelaten 20. Data fra Evaluating Verses of the New Testament etter E.W. Fowler. Nota bene, der flestu av hesum brøytingun øya sun uppruna og veskot og horst teksten, og flestar komnar vujar inn i nøymøtans perversjoner. Data fra Forever Settled etter Jack Moorman. Ja, hetta var det. Innskjøt du der et slukt som hetta, så ligger det av heimasøyen i kjv.fo. Du kan sprenta det ut av et trypapur, og henga der det opp, og sleva i det sånn til du farstat inn i knotjen, gjør så vel. La meg lese et hele trett, og jeg har lyttet bok etter Ruckman. Ruckman, han er her, Peter Ruckman. Hikk. The Greek text, tar to som alltid the Greek text, som til ein griske tekster, til tvoir, til tver linjer. Heter ein linja, received text, og heter en annen linja, Catholic text. The corruptions which came from this text, til dessa her. Received text, til textus receptus. Her har du Erasmus, 1516, han gjør en versjon ut.
Theodor Besa 1535, sånn første versjon. Han gjør så en ære ut i 1500. Stefanus 1546, Colineus 1534 og Elsevier-brødrene fra Hollandet tar gav ut av sørste tekstus og reseptusbibelen ut i 1633. Bibelen som kommer fra hessen tekste: Martin Luther, Tyskland, Diodati, Italia, Erdosi, Ungarn, og Levitan, Frankrike, Valera, Spania, Visoli, Poland, Gottschalksson, Island, De Graaf, Holland, og Elisabeth-bibelen, Russland. Så kommer Coverdale-bibelen, 1535, Great Bible, 1539, Matthews Bible, 1536, Bishop's Bible, 1538, Tyndale-bibelen, 1525, Geneva-bibelen, 1530, og King James-bibelen. Og her sier man til at det skjei enskar bibler tuttar etter Textus Receptus her i King James den kjenta. Hun røntsa skjeiferer. 8, 2, 3, 4. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ja. Ja. Luckman, han skriver forskjellig til. Nå, men katolska bibelen, katolske teksterna, det altså, ta det stende katolske teksteren, så det Alexandria. Og det jeg tror ikke jeg kan lese det her. Grisbach, Semler, Harvard, Birk, Lackman, Tregelles, Horst, Wordsworth, Nessel, Sauter, og det sørste Alan Metzger, Skrampel, Skräpa. Korrupsjoner som kom fra sin tekste: New World Testament, Jesuit Rhymes, Rotherham, Fenton, New International Version, Weymouth, CEV, ASV, RV, NASV, RSV, NRSV, New American, New Jerusalem, Good News, Riverside, 20th Century, Knox, Williams, NEB, The Living Bible, Amplified, og allar and all other of any profession coming from anyone. They are Egyptian corruptions. Egyptiskar korrupsjoner. Tan røyne teksteren, han her. Hette Bibelen. Fata i knotjen. Gjør så vel. Så at hette ikke samme Bibelen, varst du. Hette opprunaliga Bibelen. Somt var skriva i Israel, men du varst til at med en person av Nya Testamentet skriva av Paulus. Og så at somt til var varvått i Israel, men til Østen kom til Antiokia. Og her var Paulus og Silas i 2 år, og lærte å vela folket. Og hver for Paulus kom atter fra en missionsfer, så kom han til Antiokia. Han kom atter til Antiokia, trutjaferer. Og hetta var, du hever omgang ringa vittnesbord om Antiokia, at det florera i falslære, gnosticisme, arianisme og griskar i hansbekje. Så slett ikke middel til kristne her. Men det var det her. En ta ut tjatum løyande. Tar hatt en katetekiskan skole her nere i Alexandria. En prestaskole kan man säga. Og det var Clement, Origen og Philus et ein, og Eusebius og Tar pervertera av Guds ord. Tar brøyte det. Tar skriva det fra koinogriskon til klassisk rikst. Og teksteren miste 2926 år i Nya Testamentet. Ja.
2924 og vers utlæten 20. Og det sværa til 1. og 17. Peters brev. Det kunne vi ikke gautaka. Vi som vet at hette god og vi lov å varvøyda sitt år. Det hever han så gjørst. Hver det? Hever han brukt hesa menner til det? Nei. Hesa har korruptera det. Og i 17. Korint 2:16 sier Paulus at vi ikke som mennesker som spittla Guds år. Så langt tar Paulus skriva i var sommer som spilte det, tar der finget det, så brøyte det. Det var hese gjørst. Og tog verre køyrer moderna av kristendommer av hesen skinnaren. Men moderna av kristendommer utvattnar og hvis ikke frafallen. Og han intellektualistiskur. Han vil fylgja doktoren, doktor ditt og doktor datt. Og han vil hava alt vitenskapliga prekva. Du varst det? Han bygger av vitenskapen. Han vil spela klaukur. Nei, vi hese tingene her. Og vi vet at det god til vi lova å varvøyda sitt år, og det hever han så gjørst. Og hver det? Jo, det hentan. Og hun kommer om han hentar vinn. Og hun endar her. Ta i engst vær stabilisera liot. Ta kom god vi sunne kjent og finpussing av Bibelen og enskon, og akkurat ta gjørdist Bretland hamsvelde. Bretland tog Nordamerika, Australia, India, Kina, stora parter av Afrika. Saulen sette omgående i det bretska velte. Og det var vi King James-bøybene. Så brøytes kristendommen og brøytes Bibelen ut allan heim. Men så fettler bretska imperiet, men så hever han enska Bibelen langt og rutta veien. Og hon stadigvæk Bibelen. Det ingen kommende stegen for henne. Hon Bibelen. Og ta i god gjerna kan så gjerne det perfekt. Hon stadigvæk og enskun. Altså, engst fra 1611 og inntil det ikke brøtt så negv. Du kanst lesa det. Og vi har ikke bruk for en nødgjær Bibel 3 år som heser halta. Og tar revidera for kjærsta teksten, tar koma ångan til amal. Aldren. Heser koma ångan til amal. Og tog verre Bibelen av Dal og Victor og en pastor av hæsun, ikke av hæsun, førska King James av forskjellelse av hæsun. Hon simpelthen årene og tingene som standa her, tøyt point i vra førest, så nær og rett som i vra gjørligt. What you see is what you get. Ja. Så her strøy i middelen etter her, og det ikke det samme, det skal ikke forvekslast. Det skal ikke forvekslast. Ja. Og nå heter hver sutt, heter hver sun kjeta, hver sun kolonna, heter Guds kolonna, heter en kolonna som Satan har perverteret. Jeg tror jeg til helvets vi har sånn, og jeg halte meg til dette. Og tror han ikke heterfullt eller rævelig, og jeg sier til ham, når jeg rettvust, for mer det høylagt at jeg sier det. Jeg må sier det. Til kærløyde til Guds års at jeg sier det, og til mot folk. Og jeg sier som at jeg heter ikke baptistaner for heimamisjonerne eller pinsaner, men jeg heter det som Satan har gjort, og at det skal standa, og det slipper standa, og være gautidje, medan det som God har gjort, skal være vanvirst og vreka. Det finner vi ikke i, det tåler jeg ikke. Jeg vet nemlig bedre. Gjør så vel.